Jeg er opptatt av dyrevelferd og inviterer veterinær Vilde til å komme på gården og ta en prat over en kaffe i høstsola. Vi har NRF på gården, og jeg spør om hva denne teknologien har å si for helsa til kua, og avlen generelt. Jeg må jo først si det at NRF er jo i utgangspunktet en veldig frisk og fruktbar rase fra før. Men når du bruker Redex på dyra dine, så får du enda raskere hundyravkom, som er gode hundyravkom. Så vil vi jo også kunne begrense antibiotikabruk, særlig antibiotikabruk. Det er vi veldig opptatt av nå, for å hindre resistens. Ja, for når du da avler på de dyra som bruker lite av det her, så vil du da naturligvis bidra til at det blir mindre bruk av det fremover også. Fordi du får enda friskere dyr enn du har i dag. Ja. Dyrevelferd, da har det noe praktisk betydning? Ja, altså, har du mindre syke dyr, så har jo dyra det bedre også. Ja. Og det er jo god dyrevelferd i seg selv. Enkelt og greit. Enkelt og greit.